Okay, so we're on our way to the police station, which you can see right here. We're gonna try and gather some information. Okay, so we're on our way to the police station, which you can see right here. We're gonna try and gather some information. We might not be able to film in there. We'll see. This is where the asylum seekers go when they come to seek asylum. So they come here and they talk to the police and they have to fill out some papers. And yeah, we're gonna just ask how that goes. So, yeah. Okay, so we met this nice lady and she told us to go somewhere else. Yeah. So we're going to Udi, which she said is the first place people go to when they're gonna seek asylum. So they probably have a little bit more and more accurate information about the process, which we are looking for. So we're gonna go there and probably get what we need. Hopefully get what we need. Yeah. Okay, so it's not open till 12:15. So We tried. we're gonna we'll get back to you guys. Yeah. You and I. Yeah. Took me years too. They're they're opening at 1 o'clock. But I think they'll be here to open the doors for us because we've planned an interview. So, Yeah. We've scheduled a meeting with a guy named Björn. Well, that was it, right? I think so. Blir jo tatt imot der de kommer over grensa, enten om det kommer med fly, eller om de kommer med tog, eller hva de kommer med inn i landet. Ja. De sykler inn, som de gjorde i Finnmark. Ja. Og da blir det jo en avklaring, og her har vi nå et sånn mottakssenter i Råde i Østfold, som alle blir tatt inn nå etter ankomst da. Ja. Kjørt ned dit, og der de får legeundersøkelse, og de prøver å få registrert papirer de har da, og identitet i den grad det går an å få grep på det. Ja. Så det er som første punktet.
Og det blir jo I alle fall jeg tenkte jeg skal finne skal vi se for langt. Altså, sånn, det kommer jo det jo det mottakssenteret, og så blir det jo ofte et transittmottak inntil de får bestemt hvilket mottak de skal over da, hvis de skal I asylmottak, og de søker jo asyl når de kommer hit, og det en prosess, men det tar jo lang tid før de får et intervju da. Og det jo folk på flykt, så det jo ikke alltid at de har papirer I det hele tatt, og hvordan de skal få klarlagt identitet, og liksom deres historie, og det en veldig sånn innfløkt sak, det her. Det sånn at de fleste må vente lenge, eller det varierer det liksom? Ja, det jo det. Hvis vi skal se om det går an å så fake det her, for eksempel da. Så da ser jeg at det kan være forskjellige typer innvandring. Det jo familieinnvandring, arbeidsinnvandring og studietillatelse og så videre. Men det jo asyl søkere dere ute etter, så her jo liksom de mer det som skjer hele tiden, at det kommer folk som av en eller annen årsak, legal årsak da, har søkt om å få være her I en definert periode. Og så det beskyttelse, det kan hvis du forfulgt da, at det politisk asyl, så jo det da kan du jo søke beskyttelse. Og det her var jo aktuelt blant annet når vi fikk folk fra tidligere Jugoslavia for en del år siden og slikt da. Og vi har jo Syria, Irak og andre steder nå som utsatt på dette her. Men de fleste rømmer jo fra et system som I oppløsning. Det ikke alltid at de søker asyl fordi at de trenger beskyttelse. Det rett og slett for å komme vekk fra hvor de Så dere setter på en måte mer vekt på om historien sann? Ja, det I hvert fall I den grad det går an å sjekke, men I hvert fall, det må I hvert fall stemme, og at det en reell historie, og at de har rett på opphold her da. Og har de ikke det, så får de et avslag. Får de assistert hjemreise, kan få da. Mens andre da liksom bryter alle regler og liksom forsvinner fra mottak og på en måte vi mister kontakt av hvor de og så det mange måter å på en måte lage seg problemer på. Så Men det slik at de får gå på skole her? Og litt alle har rett på, som alle norske borgere, å få skolegang og helseoppfølging, og som alle andre da, når de I den alderen, la oss si fra 13 til 18 år. Ja, det bra. Ja, et litt sånn avsluttende spørsmål. Det grenser for hvor mange dere kan ta inn I løpet av et år, si? Nei, altså det jo ikke jeg si at det var jo liksom vi har jo hatt år som har vært veldig mye. I 2015 var det vel 31 000 eller over 31 000 som kom liksom bare flyttende, som ingen visste om, og pluss familiegjenforening og alt mulig forskjellig da. Så det klart at det stor kapasitet å ta, så vi kan vel ikke
si at det er noe tall på hva han ikke kan klare.